Her først ser jeg en port for datamus og tastatur, og to USB-porter. Så kommer jeg til printerport og en VGA-port. Nettverkskabel og inntak for lyd og mikrofon. Her er harddisken. Nå skal jeg vise hvor den skal bli plassert i datamaskinen. Så du ser her, så skal den bli plassert her, og den skal gå ned med et klikk.